Ja, ja. Da det på han igjen. Det det store neste. Store neste. Vi skal på Aker kvelden, og vi skal til vår fantastisk ordfører Liv Kari Eskeland. Så det gleder vi oss til. Så nå, Austevoll, ha det. I Sunnhordland, så er hovedstaden i Sunnhordland vel, som har mye å by på. Vi skal blant annet til Aker kvelden der. Jeg håper at det er Aker kvelden. Nei, det er ikke det. Det var ikke Aker kvelden. Jo, vi får se litt. Vi skal på Eldøyene, der Aker kvelden er forholdet til. Det blir spennende å se. Og ellers skal vi opp til vår fantastiske ordfører Liv Kari Eskeland, som de sier her i Sunnhordland. Så må vår andre nestleder vi kommer til å høre, så det ser vi veldig frem til. Men hva synes du om bilen da? Nei, det største drittkassen også, se på den. Det så stygt, det så jævlig. Motoren daff, det radioen drittdårlig. Det ikke ordentlig aircondition, det faktisk den dårligste bilen jeg har kjørt noensinne. Men gode kjøringer med. Ja, veldig gode kjøringer utkjøringer med, det helt sant. Svingradiusen upåklagelig. So
was when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice. Feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key. Next the walls were closed on me. And I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. Doors to let me in, shattered windows in the sand.